God mat er mer enn bare smak. Det handler om råstoff, opprinnelse, holdbarhet, teknologi, mattrygghet, næringsstoffer, emballasje og bærekraft. Verden trenger deg som kan bidra til å finne nye og bedre alternativer til plast. Til å se hvordan dagens overskudd kan være med på å mette en hel verden. Se verden med nye øyne. Søk matvitenskap, teknologi og bærekraft.